Yes, vi skal ta ving, men vi kan jo ta de seks operaene og vente. Mathias Bergsjø, Brandon Gardermoen står der. Åpnet jo sesongen bra, så har vi ikke sett så mye til den etterpå. Han vant der til Gjøla, men han er Elvrum. Det en treplass som du sitter der, som du sa, der var du. Og Fratta. Ja. Vega Gravåsen, KAK, står med hans side der. Har en treplass i innbanen vår, kvaler finest innbanen vår, og kvaler seg til en medal. Vi har Sindre Madsen Mo i en god gammel kadett-kortelag. Fra Trøgstad, innbygd av de. Ja, veldig bra. Får vi på en Trøgsting igjen. Kvala som har plass i Aremark, det var jo kjørt til sommerfestivalen, og han var på en femte der. Den forrige uke. Ja, det var en lang varm uke, har jeg hørt noe juice in juice. Det var ikke kaldt nede i Brekka eller noe, det sier så. Og så står det enda en trysling, og det er bestandig mye trysling med noen junior. Det er Sivert Båstad, det er med sin sab, det er ikke mye sabber med deg, men det er fortsatt noen sabber på svenske grensa. Han har en annen plass fra Tynset som best i år, Sivert. Og så kommer det også en som kjører styrkfort med Volvo, han sover du på hjemmebane, han Simone og Sigdal Simen Løvli. Og han lager skikkelig show oppe på bordagsløpet også. Men, hvordan er det når det står på som verst ut på banen? Hvordan er det da inne i hjelmen til Bergsjøbrenden selv? Nei, det bare, må holde seg fokusert da, for å holde hodet kaldt. Er det mulig i både denne varmen og med den kjøringen vi fikk se nå? Ja, av og til så går det litt, litt over styr, men vi får prøve å holde rolig. Veldig, veldig bra. Veldig underholdende å se på. Gratulerer så mye med litt av en start på en stor dag. Tusen takk. Og vi kommer til neste siste hit. Det Kristian Thorsen i Frenandalen i sin Volvo. Han har plass fra 8. plass fra Grane i år. Ja, Gunnar Hansen komst på eneste bobleførere i juniorlandsfinalen. 3. plass og 6. plass fra Kvinnestal. Der han trives, Gunnar Hansen. Vi har Kevin Settendal Jonsen Bø. En førsteårs junior. De har 2. og 6. plass fra hjemmebane i år. Vi har Lars Løstegård, en av de mer rutinerte juniorene her. Han var nummer 11 i fjor. Vinny og Smådøla nå forrige helg. Annenplass Neder, annenplass Alindal, annenplass Valders, annenplass Modemot Sigdal. Treplass Godalsløpet, så det har vært en bra sesong for Løstegård. Så er det Mats Bakkom da, som har konvertert. Kjører vanlig smågnager, og så nå har han finnet en svær, stygg Volvo i stedet. Så får vi se hvordan det funker for Bakkommen. Det er litt av et skifte etter å ha kjørt hele juniorperioden sin i Gnager. Jeg gikk rett på trening i går, men så har jeg blitt rettet på. Det er jo veldig bra, så lenge det er positivt. Og det er at det har kommet på en del påmeldinger til landsfinalen etter at jeg var på nett for en par dager siden. Og det er oppe 70 får jeg melding om her, og det er meget, meget bra. Jeg startet med. Da er vi på. Tar du en kjapt prat før vi kommer inn her? Dette var jo ikke dumt, Sindre Løvland. Nei, det føltes godt etter en haug av klunder med bilen og litt uflakse og for å feile første gang så smakte det godt med nytseier og steik eller! Vi har med Sjævlom Bø, vi har Eve Velstadbrott, Morten og Sindal, vi har Sindre Haug Drammen som har nytseier og vi har Karl Emil Heidvik Bergen sånn her nede. Så går du og prater litt med Martinsen. Mats Wilhelm Martinsen, Hovdi Dudli på lørdag! Det var deilig etter den starten vi hadde, ass. Ja, dette her må jo være en oppretter. Ja, det var deilig. Hva gjør vi i treavgangen, eller hva gjør vi før treavgangen for å berge en ny sånn enn her? Det var alt, da. Ja. Det blir spennende å se deg på startplata, hvordan du har ladet opp. Gratulerer så mye, og lykke til. Tusen takk. Sånn sånn, da stod vi jo bra til inni der, vi skulle her og lade opp, som hun sa. Kan vi se om hun gjentar en ny hitseier i sin trea omgang. Ja, jeg hørte ikke så mye han sa, for jeg hadde litt andre problemer jeg måtte få løst der oppe. Nå skulle få dem opp igjen, men det kan man gjøre, det er lurt også. Hekt forbi en jekkestropp om så skulle være tilfelle. Da drekker jeg litt vann, jeg skål i det vakre Telemarksvannet vi har fått ordnet oss her sånn, kjære publikum. Telemark står det, ja. Telemark naturlig mineral uten kuser av på bakka. Så vi har sett litt det. Helt riktig. Vi får jo da litt grann av tid før vi kommer i gang igjen. Vi skal ha på plass de som kan kjøre omstarten i dette hitet her. Og det er vel Stine Bekkevold, det er Emil Johansen, Anders Aulom, Elstadbråten og Sindre Haug. Thank you.
Holland har en 3 poenger, Martin Tveit har en 10 poenger, og Henning Strand har en 7 poenger. Og så ute på banen så har vi jo da Lasse Hansen og Sindre Madsen Moe sine biler som skal bringes ned til depot. Og vi får ønske dem lykke til også, så at vi forhåpentligvis ser dem igjen i 3. omgangen med nytt godt mot. Ja. Og dette her, det jo omtrent bare starten på en... Nei, men da får vi bare holde det sånn, da! Ja, jeg tror det. Har du sett hva som er feilen som du da må beholde i 3. omgang, eller? Ja, det vet jeg. Veldig, veldig bra. Da er det jo bare å surfe inn og stelle seg til start og gjøre akkurat det samme, da, kanskje? Ja, nå bare gassen på fullt. Det er helt herlig. Hilser Trysil-gjengen som gjør gratulerer med 10 poeng. Tusen takk. Ja, det er fortsatt spennende der nede, da. Vi ser, der har vi Lasse Hansen også. Den måneder og tingene med 0, og Stigrunde Teigland Bergen 5. Lise sa klar, ja. Nei, han fikk jobbe for dette siden sin. Ja, han måtte det ikke! Jeg så ikke, jeg bare så når jeg kom tilbake og fikk se, så så jeg at han steik på Asland. Ja, det var nok ikke noe kult å ha punktert og få Asland så tett på! Nei. Men tenk det gnistret hjemme på Asland, han må la... Ja, virker bra hittil, hvertfall. Det gjør det. Start nummer 1, plassering nummer 1, ganger 2. Det er veldig bra omganger du har vist oss nå. Det er moro det her. Lykke til og gratulerer så mye med nok en heftig vending. Jo, tusen hjertelig. Ja, det får vi se nå. Det skal preppes bane nå. Ja, riktig. Her må vi bare roe ned her nede. Det skal preppes bane nå, får jeg få se om. Jeg har fått på å komme deg på deg igjen, så jeg måtte bare ta ut headsetet for å høre hva som beskjeden gikk på. Det var fortsatt trappen av banen. Da er vi ut på noen maskiner, da er det bare noen av disse står der nede. Ja, det er greit å ta sånn pitstopp da, når man allikevel blir stående, så... Ok, ja, bra. Jeg står rett bak for å følge ut fra starten her også. Nei, kurant at du også tar tak i kjent og kjære som... Ja, Jeg tenkte vi skal prøve å suge tak i han i 3. omgangen, og så skal Tolle få si litt hva han mener, og så kan han ikke være så diplomat som han var i sted. Nei, for vi må kunne ikke alle diplomat! Ja, da skal vi se om vi får høre hva han tror når vi nærmer oss litt mer avslutninger. Det var jo litt tidlig da jeg snakket med han i sted og kunne trykke noen slutninger. Ja, det. Nå skal vi se da om vi skal... Vil man bare få festa bakfaren, det er kanskje ikke så farlig, men den har fått seg en trøkk, ser vi. Nå er Mats nede alt og ser over. Ser at Ylma har besøkt. Er det noe vi må gjøre med bilen, eller går alt på skinner? Alt går på skinner, bilen går som er kula, så jeg er kjempefornøyd. Ja, det er helt nydelig. Gratulerer så mye. Hils gjengen din fra Trysil, og kos dere fram mot 3. omgangen. Tusen takk! Ja, det var nok fornøyd jente der nå. Følg bare mer å se over byen før 3. omgang. Da skal maskinen ut her nå også se ut som. Jeg hørte også det skje. De som passer på radioen for meg her, at det skal ut og gjøres noe på baneanlegget. Så det blir litt å vente igjen til før vi får ut det neste hitet. Det var jo snakk om borte ved alternativet, at det hadde vært noen å vært borte i noe der. Kommentar om 2. omgangen din. Nei, det var knall, den. Bare flaks i starten nå. Gir kula fort, men det får det bare gå. Ja. Ble det vondt i hendene, eller gikk det greit? Det slo meg litt, men det går jo bra. Det er veldig godt å høre. Da ønsker vi deg veldig lykke til i 3. omgangen, så får du fortsette med stilen, for det er jo ikke dumt det. Nei, jeg får prøve på det.
Veldig, veldig bra. Ta vare på Volvoen, og så ses vi vel snart, vi da. Ja, for å håpe det. Gratulerer. Ja, det var Even nede på plata. Det var også noe... Ja, det skjer litt på banen i hver tid nå, så det må... Men må jobbe og få banen tilbake der han var, før Rita begynte. Nede på plata har vi Øystein Sønstebø og Nore Udahl, og ser han da, står med 0 poeng. Trond Simen Larsen Konsmo, en av favorittpoeng. Ståre Hamburg, NK Trøgstad, står med 2 poeng. Og Kristoffer Trykkel, NK Rana, står med 1 poeng. Det det vi skal ha ut nå i nummer 16. Det vil si at det nærmer seg nå... Pause og tre omgang etter det. Ja, det jo bare hit igjen som vi kan telle på ei hånd, og det vil vel si at vi har 3 eller 4 hit igjen etter dette vi skal se nå, som altså det nummer 16. Vi skal klatre helt til 19 og 20 før vi tar lunsjen eller middagen om dere vil, alt etter hva dere har gjort før, hva dere skal etterpå. Spørsmålet etter. Og ransedokken, hvor vart det på han? Ja, han står i autoren her nede. Ja, på pokkeren der. Det når du spørte noe, for jeg vet da. Så var det altså ikke det, Valvor. Han følger med her, og det bra. Altså, han stod, vi satte rullingen første gang. Det sette ikke du beheller der. Og skal se, vi skulle hatt med Setna Jonstam, han står, han står oppe ved siden av her, skjer. Så han vi skulle hatt med der nede. Lite fine omganger. Jo, takk for det, takk for det. Da har vi neste hit, og da Emilie Pettersen Hamar med 3 poeng, Vegard Skinne Armark med 3 poeng, Simen Løvlig mål på Sykdal med 7. Hørte jeg ikke noe? Var du snart? Mål på Sykdal med 7! Ja, det var tatt lunsj. Der var vi! Nå begynte vi å bli trege, så trege var det ikke hele helgen på bordet engang. Så er det Sander Tobias Gågsberg med 2 og Thor Steine Vikedal med 3 poeng. Det det neste siste. Jaså, hun har sovnet, sa hun noe sikkert, ja, ja, ja. Ja, ja, nå tyter det borti der, så nå er det... Ja, ble det wakey wakey, nå er vi klare, alle mann, alle med den gjengen der. Jeg vil tro at det har vært pirrende stemning i mange kropper her oppe på fjellet allerede i dag. Og mer skal det bli, det er bare å forberede seg, det er bare å se etter de beste stene på campingstolen, eller gjerdet, eller fjellet, som dere kan holde dere best mulig fast i. For tro dere meg, det får kroppa deres automatisk lyst til å gjøre nå utover lørdags ettermiddag. Jeg får i hvert fall lyst til det, og har heldigvis en sånn god autovern her, hvis det kniper noe sånn skikkelig. Og da har vi banemarkøra snart på plass igjen her. Synes nesten synd på han her i banemarkøren. Han nesten fløy ned til Skien sentrum en tur. Ja. For den skulle de ikke ha inn på banen her i første runde. Da kommer Skjevland til slutt og bare smekker den en sånn siste gang. Og Skjevland, jeg lurer på hva han tenker. Ja, Kristian Opek, fjordstoren, står med 20 poeng av full pott. Og Rasmus Storbekk kryser 10 poeng av andre mann da, som kan kjøre seg inn til full pott. Jeg er redd det blir litt mer enn de 5 vi har plass til direkte i A-finalen, så her blir noen folk med full pott som kommer til å havne nedover i finalene, sånn som det ser ut her nå. Jeg tror ikke Masta SR som har 20 poeng, det er ikke så mange av dem som kommer til å mislykkes nå i 3 gang. Tror jeg på jeg, så får vi se. Det er jo at det der action, vet du, disse førerne våre som vi har ute på her i dag, de legger merke til det. Og tenk for en feeling, og vi bare brakk fram, heia fram! You go boy, eller you go girl. Vi har det på øya våre, så vi er med deg. Ja, da har vi straks ferdig med bebagging. Det er noen fra forskjellige steder. Vi må jo ha begynt til tveit, så lå så godt han etter 2 ganger, og så om de ikke bare vært med på starten, så skålte. Hyggelig, kunne du si. Jeg må håpe på det. Hvordan lader vi opp nå? Nei, jeg vet ikke. Jeg kjører sånn før.
Veldig bra. Gratulerer så mye. Full på til 30 poeng. Kos deg i defo før finalen. Tusen hjertelig. Dere får prate med Mats Martinsen Larvik da med 10 poeng. Vi har Trusbø Tranum, Krabbisvold Målsport med 5. Vi har Kim Sander Nilsen, Ytre Namdalen med 10 poeng. Eivind Risland, Nåkomli og Nissedal med 8 poeng. Vi har Magnus Rase Dokkengård med 20 av full pott. Og vi har Thor Steine Vikedal med sine 6 poeng. Har du ødelagt hverandre nå? Og så stiller sånn seg i en eventuell finale, liksom, da? Nei. Se om det helt tatt hovedet i en finale, da. Vi brøt det første, så det var de to andre. Nett godt. Gratulerer så mye med en fin heat-seier i hvert fall, og 20 gode poeng. Tusen takk. Nei, er det på plata? Vi skal ta vekk. Der har vi Kristian Lien, Solheim og Sportmessig, 13 poeng. Han vant jo i annen omgang. Mats Bakkom Hamar med 10 poeng. Helge Mathisen Elvrum også 10 poeng. Vi har Thomas Tofting Bergen også 10 poeng. Vi har Martin Sveen Hamar, Elgitveier i første omgang og Brøyt annen omgangen. Han har 10 poeng. Og Eirik Kersland Berge godstår med 10 poeng. Så her er det Lien som har 13, resten har 10 poeng. Så her bør det bli jevnt. Martin Sveen fulgte en plan, så kan nok han bli tøff å bryne seg på. Han måtte jo bryte tidlig i annen omgang etter å ha vinnet i første omgang. Her så da er de her vakre, fine banemarkører og spredtballene våre, som vi også kan kalle dem. Da er de brått på plass igjen. Det er jo veldig bra, da kan vi prøve oss å skubbe litt på dem nå neste gang. Og Ransedokken har vi brått av baner, ja. Samt Volvoen til Tranum. Så da skal det være kanskje begynne å hjelpe, skulle jeg gjette på. Ja, vi skal bare få noe taugfilt og diversen av banen som for øvre del. Så der skjer! Begynner å bli litt rett han da, takk ganske mye. Da ønsker jeg deg lykke til med det, så skal ikke jeg plage deg. Da har vi Bakkom på vei mot mål. Andre Hamar-fører, lite. Til platt har vi Øystein Svenstebø Nore Uvdal, står med 1 poeng. Johnny Hansen Drammen står med 5 poeng. Martin Mittmo. Her er kurant og han har Hamar-onkel nå der. Bare palme tilbake i kassa, få det vekk. Eller ut av banen og ned i depot til han som trenger det mest. Hamar rock'n'roll, skulle nesten ha hatt sånn selv. Ja, det er bare å gå innom, skal du få kjøpt en sånn. Ordner den. Ja, da kan du ordne den til meg, du. Ordner den her, bare ta med deg lommeboka, kompis. Ja, så får vi holde dialogen om en mann. Det er helt nydelig. Kjør på livet.no står i frontruta di. Og det var akkurat det vi drev med her, var det ikke det? Jo. Ja, veldig, veldig bra. Martin Mittling, alle sammen, gratulerer så mye. Ja. Han får nok så mye poeng at vi får se han i en finale senere i dag. Vi er tru uten at det var oversikt nok på de. Vi skal hente noen biler, og Rødby står her med hjulet midt under motoren. Eller heldig å komme i A, eller trekker oss ned til B. Jeg er selv selv, for det begynner jo, som du sier, å bli en god gjeng. Det er 4 stykker. Ja, det blir spennende. Det er 4 stykker nå allerede. Jo, jeg har satt at det bare holder med de 4 da. Ja, vi får et svar alt nå i dette hit, så tar dere. Lykke til, altså, får vi se hvor du havner en. Gratulerer så mye med litt av en lørdag så langt. Tusen takk. Ja, Marius Johansen Tromsø da med 17 poeng, Simen Løvli Molo Sigdal med 14, P. Magnus Svardal Tomslo med 20, dit så har det Hegard Tinn med 10, Lasse Flakk KAK med 7, og Kristoffer Astrid Gjøvik med 10, så her får vi hardt kjør. Her er Marius Johansen da, Tromsø altså som har 17, Svardal har 20, Løvli har 14, ja, de tre står i de tre startsfora, 1, 2, 3, altså nærmeste depoet. Og for å ta det klistremerket jeg og Ole Henry Steinsolt nevnte nå, som vi kunne relatere til hvordan han hadde det, så står det altså i fronten hans at det hygges noe. Og så bytter jeg ut et ord, alvorlig mye.
det hygges noe alvorlig mye. Ja, det stod vel om fikk bilen som han sa, og jeg, yes. Jeg vet hvem som var tidligere. Ja, yes, det var det strulig ikke alt, nei. Ja, da setter vi opp 10 også på Svardal. 30 til sammen. Gjelder det, tenker jeg? Ja, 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 det gjør nok det, hvis det ikke blir en seier. Det får vi se. Gratulerer så mye. Ja, så er det inne. Nå har vi skitt med to med full pott igjen. Vi har Simen Bjerkseth, Melus med 20 poeng. Bjørkatt Årekål, Viktor med 5. Emil Sivesin, Gjøvik med 20 poeng. Thomas Lehr, Melus med 2. Anita Særnmo, Sørestrøm med 10. Og Hege Nyhaven, Koako med 5. Det er altså kamp mellom Simen Bjerkseth her med sin Golf VR6 og Emil Sivesin med sin topptrimma Volvo. Det er flere som kan blande seg inn der, men det er de to som har full pott. Nei. Veldig bra, det synes jeg du har fortjent å gjøre. Gratulerer så mye med 3 strake og nydelig kjøring. Ja, vi får ordne litt på banen igjen, for vi kan kjøre det neste hitet. Det er Mats Jordmoen da, fra Engerdal med 3 poeng. Veldig, veldig bra. Gratulerer med en fin hit, sir. Det ble jo et spennende hit, dette. Takk, takk. Jeg stoppet jo rundt øra dine hele tiden nesten. Ja. Lykke til videre, så ser jeg deg etterpå i en eller annen form uansett. Ja, ja, vi skal ha fått en hit til. Jeg ser det står mer nede her, så det er alt for mer bidra enn jeg regnet med nede her, så da er det vel... Så har vi en gjennom her. Ja, vi skal hvertfall få lignet dem opp etter hvert her. Ja, vi begynner å nærme oss finale. Vi skal ha igjen 2 hit, tror jeg. Jeg tror ikke det er flere mer her enn at det går plassert inn i 2 hit. Og så blir det en jobb for løpstegns i juli da, å få sett på dette resultatet. Vi får noen trekninger i opp og ned i finaler her. Det gjør vi. Det er ikke plass til alle i A, det vet vi. Og det kan også være det samme det over. Det er jo ikke mye oversikt nå vi har vi jobber ifra. Nei, det blir veldig spennende å se hvordan det blir, altså. Vi håper jo på at vi får noe lister etter hvert, og da skal vi komme med det når så har skjedd, men det foregår vel i nærheten av deg, tenker jeg. Jeg tror det regner med en del foregår oppe i tårnet der, det er ikke sikkert, men jeg tror kanskje det. Jeg skal gå ned og følge med her, får du følge med der når vi er ferdig? Ja, det kan vi gjøre. Skal vi se, i hvert fall skal vi få inn Mathias Simonsen og Hovland her som 9 poeng. Vi har Ronja Gjørkjell fra Melus med 4. Da skal vi også ut i en D-finale. Dette her bare fortsetter å være av moro, det er for en suveren dag her på Grenland Motorsport Center. Og vi ser, vi kan line opp resten av det finalen, så dere har jo siste valg av spor uansett, så skal vi se om vi får trakt fram de andre der. Vi har vel valgt spor, så det er jo det som er igjen som er ramstokken sitt, det står nummer på bilen jeg ser her nede da. Vi gjør det, og... Bare forsiktig med kanten, Ove! Ja, nei, jeg skal ikke utenfor her, men jeg skal bare se, og det er trekk på de, så Ransedokken, det står ingen med 6, så han skal ut til 6'eren der, Magnus Ransedokken. Akkurat, ja, ja. Ja, da... Skjønner ganske langt opp der, ja. Og inn til venstre der, og inn på depoplassen der. Det er noen som står med klokka og sjekker at han får de 5 minuttene sine. Jeg tar det ganske.